Det er jeg som er Therese, Jo, Haug og jeg har Fusket. Jag har smelt det nå virkelig konstig på lepen min og nå tror alle at jeg har fusket. På førpekningen fan sin dødskalle Jag blir så trøtt. Lite doping er vel ikke så tjempefarlig? Jag har ikke merket noe bli effekter? Men du har vel ikke slept nål hele veien opp hit, bestefar? Nei, ikke gir.